Hei folkens, mens vi digget disse tonene bak, i bakgrunnen her fra, ja, la oss si tidlig 2000-tallet. Oh yeah. Så, kan vi snakke litt om hva vi skal snakke om i dag? Vi skal snakke om 2000-tallet faktisk. Siden vi hadde nett i sist, jeg prøvde å lete litt om 1980 også i Lofotidene, men jeg tror jeg må ha litt hjelp fra de som eventuelt har litt mer peiling på det inne på Lofotidene. De som jobber der for å finne noe mer tilbakegående der. Men, så jeg fortsetter bare med 2000-tallet jeg. Så vi til 2000 til 2010 eller noe sånt. Så får vi heller se hvor det her ender hen. For dere vet jo alle at dere kan gå inn på lofotiden.no og så kan dere ta et lite sånn tilbakeblikk som det står her. Og da havner du jo langt tilbake med en gang, sånn som her da Skulbrugården brant blant annet. Det var jo en tragisk hendelse. Jeg husker ikke helt hva til det der skjedde, men jeg kan så vidt erindre det der opplegget. Det var nok... Jeg var nok redd, det var litt før min tid, men... Jeg har nå i hvert fall husket å ha lest om det i hvert fall. Men vi kan gå videre med 2000-tallet. Her har vi da 2000, så legger meieriet ned på Leknes. Det som i dag vi kaller for Meieriet Kultursenter. Der var det faktisk et meieri, et ordentlig meieri før. Det var noen store vinduer der, du så de svære tankene der inne og alt mulig. Og det var der de, jeg må si, lagde melka våres, rett og slett. Og vi hadde jo pinnende melk på juskartonger her oppe, husker jeg, på 90-tallet. Det var egentlig utover i 2000-tallet også, tror jeg, før vi fikk den der flikk ut og brett ut. Ja, du vet, den der ordentlige melkekartongen. Ikke det med skrukork, det fantes jo ikke noe med skrukork den gangen, men det var ikke jeg, det var kun brusen som fantes med skrukork. Til og med vina var ikke på skrukork en gang. Nei, sånn er det, vet du. Nå var jeg gammel. Så 2001 så flyttet da Lofotbrødre ut av brygget på Tangstad og flytter inn til 3500 kvadratmeter i Merigården. Og 2002 forlektes bystatus. Whoop! Det er fantastiske greier. Og 2014 så var da kronprinsesse Haakon og kronprinsesse Mette Marit og åpnet kultursenteret offisielt. Og da, den tiden så hadde vi noe som heter Origo Kino. Det var jo Origo bygget. Og det da hadde, at det var holdt på så lenge som 25 år, jeg husker at Origo åpnet og greier. Det var jo store greier med at vi skulle få kino på Leknes, og det var i Origo bygg og alt mulig. Fantastiske greier. Det ble drevet i 25 år i Origo. Så i 2017 så ble Origo kino lagt ned, og offisiell åpning av resten av Meieriet Kultursenter på Leknes ble da satt i gang. Og da var da det vi kaller i dag for Meieriet Kultur og Kino. Kultursenter og Kino. Så da var det slutt på Origo bygget. I den forstand som vi kjente det den gangen i hvert fall. Nå er det jo knapt nok noe i det. Det er vel NAV og et apotek og noen leger og noe greier vel. Så da lokker vi bare den. Og så lokker vi bare den. Og så kjører vi videre på neste sak som er fra 2000. Let's go! 2000-tallet! Her driver han å holde en aldri så flott stilig Nokia 3310. Jeg var inne og søkt på Nokia 3310, den er 20 år gammel, står det her. Nå er han 24 år gammel faktisk, for han kom i år 2000, denne telefonen. Jeg hadde denne telefonen, bestilt den selv, 3310, og den var jo selvfølgelig med en sånn, det var ikke noen fargeskjerm, det var en sånn grønn skjerm som du ser her nede. Og 3510, den var fet. Nå skal du få se på den. Den var med fargeskjerm. Det var det eneste som var forskjell på de her telefonene. Og så selvfølgelig tastaturet da, noe forskjell på det også. Her er det litt mer harde tasta, men her andre hadde litt mer gummitasta. Men så her var det tydeligvis en som drev og solgte de her telefonene. Det står jo ikke noe tekst her eller noe sånt, men det her var da jo 2000, så det, som dere kan se nedover. Skal jeg gjøre bilder av meg selv, gjøre fokus på meg selv litt mindre. Og her ser dere da
Det jo tydeligvis et brassband, nei da, et trompetband. Kan man kalle det et sånt band? Det et brassband, tror jeg. Ja, det sikkert det. Her har vi den som har startet med treningssenter i 2000, og ja, egentlig i slutt av 90-tallet også, så var det jo først stor fokus på det her med treningssenteret og treningsvideoer, mye greier. Så da startet det med det. Her ser det da ut som det er meieriet som antageligvis er på hell. Som meieri i den forstand med melk og sånne ting ble lagt ned i 2000. Her har vi et lite, ja, hva man skal kalle det, heimevern antageligvis. Og der hadde vi i gym en gang, husker jeg. Jeg husker ikke helt hva det var heit for noe, men i hvert fall. Vi går videre. Miljøfyrtårn var en bedrift som antageligvis fikk et miljøfyrtårnpris. Bluesaften i puben, lørdag 18. november, Mudslight. Vi har ledige plasser til på julebord 2.-9. og 16. desember. Velkommen, Stamsund Lofoten Hotel. Ja, det ble jo nedlagt etter hvert det der da, men det er jo noe annet som drives der i dag. Jeg husker ikke helt hva det heter for. Fredag 17. november, Surmo og Sønn spiller på Krambua. Lørdag 18. november, lutefiskbuffet. 20-22 bordbestilling. Krambua, Kabelvåg Hotel. Fantastisk. Restaurant Lofoten. Charlies. Da spiller Charlies opp til dans. Det var en del ting som foregikk på 90-tallet og 2000-tallet og sånne ting. Det, jeg bare innrømmer at vi har blitt litt slekke, rett og slett. Vi må pina det fint på noe her nå snart. Og før vi går tilbake til 2001-tallet, så kommer det å vise dere frem. Jeg har faktisk en... Jeg hadde en, egentlig en... Jeg jobbet i noe som heter Telebutikken en gang i tida, jeg bodde i Larvik, og da hadde jeg en god del telefoner fra gamle hinehåredager. Her har jeg faktisk en Sony Ericsson Walkman-telefon. Den fungerer. Og så har jeg også en gammel Sony Ericsson her. Den ikke funksjonabel i det hele tatt, men jeg var da vist et alvorlig kraftig 5 megapixel-kamera. Og så hadde jeg også en Nokia her, som egentlig var ganske fancy. Den fungerer heller dessverre ikke, men jeg hadde et større samling tidligere. Men den jeg mest stolt av faktisk, det er en Nokia 7110 som jeg har her. Det er en av, den fungerer faktisk. Den har jeg tvillingsimme, så jeg kan faktisk skru den på når jeg ønsker det, for å si det sånt. Og skal vi se om det er noe strøm igjen nå. Jeg tror ikke det er noe strøm igjen. Skal vi se. Nei, dessverre. Men den fungerer nå i hvert fall. Så du husker når du tok telefonen her, så bare... Hallo, du. Hallo. Jeg minns... Dette var den første VAP-telefonen som vi hadde i denne tida. Jeg minns denne telefonen. Jeg kunne scrolle med denne greien, og du kunne gå på nettet og mye greier med denne telefonen. Jeg minns denne telefonen var faktisk mye større, men det var faktisk ikke. Dagens telefoner er pinene større, altså. Ser dere det? Utviklingen går feil vei, altså. Ja, ja. Men, vi fortsetter nå. For å beklage min dårlige stemme, jeg har ligget i influensa hele helga og sånne ting, så sånn er det bare. Tilbakeblikk, her er vi tilbake til 2001, glimt fra mai. Alle kunder fikk i løpet av en uke et nummer, bli med i loddtrekning. Premien var et gavekort på 1000 kroner, fortalte Lene Henning i Poppin. Så det var da fra Skullbrugården. Så videre, her har vi han Ole Paus, vår kjære Ole Paus, som dessverre er borte fra oss. Han holdt en konsert på Skjærbrygga. Publikum ble ikke skuffet. Jeg vet ikke hva han sang der. I en sofa fra IKEA sitter far og denger mor. Og så gjør de sånn som vi gjør når far blir far og mor blir mor. Jeg husker den der sangen så godt. Det er en litt artig låt. Her er vi da videre. Russestyret på Vestugøy videregående skole i 2001 bestemte at overskuddet skulle gå til kampen mot narkotika. I midten sitter Randi Gregersen fra Landsforbundet mot stoffmisbruk. Så det er bra. Bra, veldig bra tiltak. Sikkert noen som drar kjennelsen på seg selv eller andre. I 20 år har Boksnes kirkebarnekor gledet mange mennesker.
Vi planlade en CD-utgivelse. Jag vet inte om det har varit satt i bruk. Här är det faktiskt också från kyrkokoret. Vi gjorde det av fjärde klass på Napp skolan när den då existerade. Och här har vi då antagligen hemvärnet, någon av 40 hemvärn ungdomar satt varandra i stämne. Det var väl på en sån liten övelse antagligen. Där har de dratt fram AK:n sin. Jag vet inte vad de brukte den här tiden. Jag är inte någon vapenkännare och väl bra i det. Men den gör väl gott nog skada oavsett. Så vidare är här då Katrin Norgård hade dragit på spydkastning och kastet övningsspydet på 5,6 meter. Där har vi ju. Det är väldigt bra. Här har vi då en gäng på LFK som har drivit spela. Och så har vi en av Ole Anders Stensen hade tillbakelagt 12 års skolgång och avslutat med som russepresident. Så det är ju som han är rimlig. Ja, jag är russepresident. Väldigt bra. Väldigt bra hållning. Extremt bra. Den tiden. Och så här ja, där har vi någon som har lagat radiotur till båta. Asbjørn Pettersen får assistent av Bjørge Pettersen. Og der har vi vel ja, det modellbåten det også. Ja, får du ikke dratt ut på Lofotfesket, så får du pinnen bare lage deg en liten båt, og så får du bare tutt ut, here we go. 10 kilo, det er så mye. Jeg lurer på hva som har skjedd med de båtene, hvor de har vært den. Sikkert ordentlig kule båter. Her har vi da høytrykkspiller. Snakk om at høytrykkspiller kan få påføre mye skade. Og her er det sikkert noen som driver å rydde opp da, før eventuelt 17. mai og så videre. Her har vi da gamle flyet vårt. Og vi driver fortsatt å humpe rundt i de samme flyene ennå. 17. mai buffet. Fra klokken 12.30, velkommen matmora. Matmora? Er det noen som husker det? 17. mai middagen tar du på surprise, sure priser. Er det noen som husker det der? Du er alltid på surprise for å få sånn en baguette, en, hva man skal si, en ost og kjøttdeig baguette eller noe sånt. Kunne du få tak i der. Men det var alltid litt stive priser, så det ble fort sure priser. Rett og slett. Surprise, det har holdt det i mange, mange år. Det er ting som har blitt borte som man skulle ønske egentlig kom tilbake igjen, men den tiden er dessverre forbi for at folk legte seg nye vaner, og jeg er redd for at den aldri lille dumme kassa vi har møtt i sofaen eller stua vår, den er nok litt sentral i vårt liv, ja. Alle steder 25% musika. Er noen som husker han Plategeir? DJ Jørn Viggo. Det var ikke akkurat DJ Avicii eller eller sånne ting. Det var DJ Jørn Viggo. Titanic Dancing, ja. Der snakker vi om det gamle. Sikkert mange som husker Titanic. Her har vi han der Ole Paus da, som skulle være på Skjærsbrygga. Bua dansebar. Det var en del utesteder i Leknes før i tida, og det var en del ting som egentlig foregikk når det gjaldt festing og så videre. Jeg husker det at når det kom folk ifra når det kom folk ifra Borg og sånne ting, så ble det jo slåsskamp på Leknes. Pina det. Kan ikke komme her og si du er borgværing. Jeg vet ikke hvordan det er nå, men jeg har ikke vært ute på mange år. Jeg vet ikke om det er samme greien fortsatt, men det hadde jo faktisk vært artig om det var det samme greien andre. Og ja, så, er du fra Borge? Jeg er fra Leknes. Nå smelter det. Vi fortsetter selvfølgelig med tilbakeblikk, og jeg er tilbake i 2000. Det var Lofotiden jeg skrev om vinteren for 23 år siden, altså 24 år siden, eller kanskje nå, ja.
Frid Wenche Botolsen jobbet for frisørslagen Black and White. Det husker jeg faktisk. Her var det striping som stod for tur. Det var veldig populært med striper og krøllet hår og mye greier i denne tida. Her har vi Lektens Hallen som hadde åpen hall for å vise og aktivisere seg. Jeg kunne bare til heftige diskorytmer og så videre. Jeg må ærlig innrømme at jeg fikk ikke lov å gå. Ja, på 2000-tallet så var jeg godt voksen, så det dessverre. Men vi hadde noen greier når jeg var grå også. Går vi videre da. Her det sikkert noen som har kjent seg på en liten ungdomsklubb i Leknes Hall. Dead Reality Club. Det var voldsomt navnet. Dead Reality. Nå blir det disco og lydutstyret stod i hallen. Så går vi videre. Her har vi da 500 kilo dynamitt i Selilja. Som skal smelles av seg selv i tunnelen. Da blir en realitet. Basketjentene. Det var jo veldig populært i begynnelsen av 2000-tallet med basket, husker jeg. Og det var vel sikkert ikke et unntak her oppe i Lofoten heller. I rundt 2000, som jeg ærlig om at da bodde dessverre sør av for. Jeg gifta meg i 1995, og ble da håpløs single i 2000 og... Ja, det var vel i 2000 da, egentlig. 2002. Så da bodde jeg fortsatt sør av for, før jeg flyttet nordover det, og igjen den 2018. Karneval på barnehagen. Bildene var fryktelig klare i denne tida også. Det er utrolig å tenke på, altså. Man tenker på 2000-tallet som noe fresht og fint og flott og alt det, men det var ikke det. Vi var fortsatt i uralderen når det gjaldt bilder og piksler og sånne ting. Bartsport heter nye forretninger på etablert ved Lekne senteret. Det var vel den som ble solgt nå vel. Det var gamle Bart oppe i Bøstad, husker jeg. Han holdt på med litt av hvert. Så her har vi jo videre. Der har vi jo da Sør-Vøgn Åmein Idrettsforening. Sofie Jensen. Du kjenner sikkert, drar sikkert kjensel på deg selv der. Her hadde vi en datamaskin med en kraftig god skjerm. Ja, voldsomme greier altså. Herlighet. Og på Leknes skole. EDB-teama, husker jeg. Det var ikke noe data, det var ikke noe PC-team, det var EDB. Så er vi 7. klasse ved Nappskola. Evas reise. Masse greier, altså. Nei, det er artig å se tilbake. Ja, folkens. Altså, jeg kunne stått og pratet om den her hele forbanen av kvelden med denne greien her, altså. Her er 2003, blant annet. Du kan scrolle ganske kjapt igjennom her. Vi kan ikke drive og prate om absolutt alt som har skjedd mellom 2000 til 2010, rett og slett. Her har vi 2004, der har vi Narvesen da på Gravdal, som har dessverre blitt lagt ned. Det var ikke mange år, det var vel til 2-3 år siden den har blitt lagt ned, eller noe sånt. Dessverre. Skulle gjerne hatt en Narvesen til. Skulle gjerne hatt en Narvesen på Leknes, spør du meg. Men her har vi de gode gamle magasinene, som nå... egentlig har blitt tatt over av internett. Rett og slett. Masse gode bilder gjennom mange årtier. Også. En Porsche. Bilinteressen stod der i Midt- og Vestlofoten. Første. Solgte sin første Porsche. 839.000 kroner. Hva er her ser vi jo et ordentlig høymote opplegg, altså. Nei, det er kule biler. Absolutt, absolutt. Så inne på lofotiden.no så kan du nok gå inn og kikke på alle de her bildene. Og sikkert dra kjensel på dere selv og andre som dere kjenner. Fra Lofoten, selvfølgelig. Og det kan dere gjøre inn på lofotiden.no. Nettopp her. Og da kan også få tilgang til alle de bildene, så kan du gå på abo-info og abonnement og produkter, kjøp abonnement, bla bla bla. Her finner du abonnementsutvalget vårt.
Det bare trykker seg videre og så kommer det fram altså, rett og slett. Digitalt, 999 for 6 måneder. Herlighet, digitalt pluss alt. Det vil si pluss alt, da har du da tilgang til en hel haug med aviser I alle fylkene som vi da samarbeider med, rett og slett. Så Nordlys og aviser Oslo og Nordhordaland og Euroavis og Agder og alt mulig, vet du. Så nei, det bare fantasien som begrenser dere, folkens. Gå inn på lofotiden.no, tegn et abonnement, kos dere med det. Og så snakkes vi neste uke. Og hvis det noe dere har lyst til også, at jeg skal ta opp eller ha et tilbakeblikk om, kanskje jeg kan få rota arkivet eller noe sånt til lofotiden, så kanskje vi kan lage en liten film om det, for eksempel. Jeg vet aldri, man vet aldri. Jeg skal nå hvertfall snakke med deg om det. Så får dere ha en fantastisk uke og en fantastisk helg, folkens. Så snakkes vi neste uke.